Thank you.
Velkommen til konsert. Det folk, ja. Kan de som har kommet hit fordi at de har veldig nært forhold til Peter Herbolzheimer, rekke opp hånda? Ja, han her i dag også. Det er sånn skjøytevev, vet du. Altså, jeg skulle på, gjerne være på skjøytevev, og så ringte jeg til Peter, og så spurte jeg. Ja, jeg lurte på om jeg hadde billetter til overs skjøytevev. Ja, så fint, ja. Ja, når det begynner da? Ja, når kan du komme? Jeg er stand-up på min idé. Vi skal ta litt om Peter Herbolzheimer sånn etter hvert her. Det var en bassdemonist som var veldig kjent i Tyskland og resten av verden for så vidt. Vi startet med en låt som heter The Healer, som var framført på 1990 på en serie som ble gitt ut, som det kalles Live Concert. Det var spilt i Køln, hvor da Peter Herbolzheimer levde. Og vi hadde da vår eminente Fritz Koth på trombone. Yes. Og på bassaks hadde vi Terje Antonsen. Og på trompet Sigve Nordstoga. Vi skal fortsette med en melodi som heter Scrapple from the Apple. Den ble utgitt i 1984 på en plate som heter Big Band Bebop. Vi må faktisk høre, det er første Herbolzheimer-skive jeg noensinne hørte på. Den hørte jeg veldig mye på 80-tallet. Den var knakende bra, så blått kommer den skikkelig 80-tallstil. Så, Scrapple from the Apple. Thank you.
cirka det. Vi hadde Bård på sax solo. Og så var det Terje som snakket seg på 8 takter, men han bare må. Så hadde vi Jan Dons på med. Og en som blir å bære på bass der var Erlend. Da skal vi fortsette med en Miles Davis-låt. Miles Tones, eller Miles Tones, det var en helt annen måte som ville si det. Det en låt som ble spilt inn på en skive som heter Smile fra 1989. Og Smile var for at det var en av Charlie Chaplins låtene som heter Smile, som han spilte inn. Ja, det en fin låt som vi spiller for.
Og vi hadde også da Jan som gjorde ferdig soloen sin i går kveld. Han spiller jo egentlig lead, jeg tror han så glad i å spille solo, så vi må legge Jan i solo. Ja, da, skal du med! Bjørn Almsen! Vi fortsetter med en litt sånn her koselig låt for den heter også Girl Talk. Det ikke alltid koselig av damer når vi sitter opp. Fin sang som fra Friends and Silhouettes. Jeg kom inn på mitt vei til tallet. Ja, vi sier ikke mer. Så kos! Thank you.
Det var den etter. Ja, fin låt da. Så jeg måtte bare spille solo for det. Så vi skal ta en liten prat om Peter Hermans her. Siden du vet så mye om det, kan ikke du komme og fortelle... Jo, jo. Hvor skal jeg begynne? Nei, altså, født i Bukarest. Flyttet derfra til Tyskland. Det var jo, for de som vet hva som skjedde i Østblokklandet på 50-tallet, så var det forfølgelig. Og så tok han og reiste som utviklingsstudent til USA på slutt av 50-tallet. Og reiste tilbake igjen til Tyskland, etter da han kan ikke bo i USA i evig tid uten sånn grønt kort. Så i 1969 så startet han da det her bandet som han er kjent for, altså Rhythm Combination and Brass. Og det som er litt spesielt med det bandet er at det er bare, takk og lov, én saksofon. Og det var Paul Geller som hadde den rollen. Så, men det bandet det bestod av ganske mange fete folk i begynnelsen, og gjennom hele 30 årene de holdt på. Så for dere som er litt sånn kjent i jazzverden, så kan vi si Adam Mozinski, Art Farmer, Palle Mikkelborg, Afon Roye, Dick Swiggen, Henrik Ørsted Pedersen, blant mange. Så det var liksom en haug med de folka som ble store, enda større i hvert fall. Men ikke like stor som Peter Herlåsheim, da. Sånn. Plateselskapet hans ble helt nemlig Fat Man. Det var av naturlig årsaker, for han tok to flysetter. Ja, så... Da fortsetter vi med en låt fra Latin Group fra 1987 som heter Blues in Latin. We'll be right back.
Der fikk jeg endelig Martin til forsøkene til. Martin på gitar! Etter nå så kom Erlend Omvik og tog en trommesolo! Da det på tide å slippe inn bandets Diana Reeves. Ja, det ingen yngre. Selveste Jonsa bak søylen, som alltid. Trives godt I skjult selskap. Ingvar Hermansen. Jeg hadde ikke vært til Drua Solvann uten dame, men jeg synes ikke. Og vi skal spille en trivelås som heter Freedom Dance. Og den ble spilt inn da med Diana Reeves I 1987. Colors of a Dan heter den serien. Så det bare å lene seg tilbake. Thank you.
Och inte minst Sigge Borsson på Fyrom. Det ska snart få fylla på glassen. Vi ska ta en låt för pausen. Och vi ska till gå ut av pausen med en liten ballade. Tillbaka igen till Big Ben Dibob-skiva. Och future solist Björn Alf Senatilli ska spela Sally O. Det er nesten sånn som en kirke, vet du. Og nå et ord fra presten. Kollekt. Ok, kollekt til presten her. Hva thank you.
Nå er han nok, ass. Thank you.
Partnering på Future Guitar Show. Man inspirert av sverdfilmene, men det heter i hvert fall Mix & Lyrian Highlander. Vi skal over til mer bebop. Faktisk fra 1989, og det heter da mer bebop, more bebop. Vi skal spille en trivelig låt som ble utgjort av blant annet Clifford Brown, som vi har med oss i dag. Og Jigs Wiggum også med oss. Så vi skal spille en låt som heter Jordu. Og mens Erlend stemmer bassen, så skal jeg prate litt. Så vi kan jo fortelle om hva som... altså etter at Peter Herbos har startet rytmebandet sitt i 1969, så holdt han på med det i 1970-årene, og 80-årene, og 90-årene. Helt fram til 2007-2009. Faktisk til 2009, han døde i 2010. Så han, det bandet spilte så å si på alle store event som var på tysk Rammstein på 70-80-tallet. Og det var sånn Ella Fitzgerald, Benny Goodman, Sammy Davis Jr., Dizzy Gillespie, Al Jarreau, Dan Reeves og Chaka Khan. Alle de folkene der er nesten døde nå, sånn. Men vi skal nå ta og spille en udødelig låt, som da heter Jordu. We'll be right back.
Thank you.
Da blir Ingeborg da, vet du. Vi hadde Bjørn Alvsen på sopran! Og rett fra Sveitsegarden, Mr. Grinch, Fritz Skot! Da skal vi bevege oss over til et sted hvor ikke en sete skal bli tørt. Vi skal la Sigve få lov til å vise hvordan Beja lager mer. Beja flå. Nei, det noe annet. Det var dårlig. Vi skal til... altså, her på Sagve han holdt på i 30 år med det her i bandet. Så da, på 30-årsjubileet, så... Kom den låta her, som heter Beja Flo. Det er en nydelig flygelballade, så det er bare å sette seg ned og ta en rur inn. Er alle med? Thank you.
Da har vi faktisk kommet til ukeslutt. I hvert fall lille lørdag. Vi skal avslutte med en lille konsert her, med der vi begynte, med live-konsert 20-årsjubileum 1990. Det gir det. Nå det altså All Bruce. Og her har vi vekkende rockering i trommelrekene. Rune, han skal endelig få spille solo igjen, vet du. Livet er herlig. Han skal være først i båten. Det bare det. Det kommer seg forbi Helge før alle andre. Og som dere har sett, så har Herre Stensen tatt fram noe svart. Som ikke har kommet på båndsaga enda, det altså klarinetten. Og Sigve, han blir vel også med på All Blues. Thank you.
Thank you.
Ja, ønsker alle sammen riktig god jul og godt nytt år. Takk for oss.